Lidgren. Elise Vågen, vær så god. Kjære landsmøte. Olof Palme sa at politikk å ville forandring. Jeg vil ha en forandring i skolen. Vi trenger skole som for alle, og som ikke reproduserer sosiale forskjeller. En skole som gir alle reelt like muligheter. Vi trenger en skole som ser den enkelte elev, ivaretar og tilrettelegger for læring. Lærerens rolle i skolen formidabel. Vi må ta debatten og tørre å diskutere hva god undervisning Vi må gi lærerne de riktige verktøyene til å mestre jobben. Derfor må det satses mer på etter- og videreutdanning av lærere i skolen. Men, som alle dere kommunepolitikere i salen vet, så ikke det gratis. Staten må ta et større ansvar. En god lærer en trygg lærer som tør å ta ledelse i klasserommet. Lærerens rolle formidabel. Læreren klasseromseksperten, men kan ikke fylle andre sine roller. Vi må se sammenhengene for å få et godt skoletilbud. Skolehelsetjenesten har en viktig rolle. En lærer også et medmenneske, men kan og skal ikke utføre jobben til en helsesøster. Læreren må få være lærer og bruke tiden sin effektivt på det. Vi må derfor ha en godt utbygd skolehelsetjeneste som lett tilgjengelig og som har tid til alle. Det må ryddes plass til flere yrkesgrupper inn i skolen. Og det må legges til rette for gode lærevilkår, slik det gjort på Glemmen videregående skole i Østfold med tilbud om skolefrokost. Dette en kjempesuksess. For å gi en helhet i tilbud må vi se hele eleven. Vi må komme i forkant av utfordringer. Når barn begynner i første klasse på skolen, så de fulle av energi og motivasjon og søker etter kunnskap. De løper inn i klasserommet og kan knapt vente med å lære seg å lese. Ved utgangen av 10. klasse bildet totalt reversert. For mange sleper benet etter seg, og den tidlige nevnte lærelisten hos mange ikke lenger å spore. Vi har, i løpet av disse årene har vi mistet for mange på veien. Vi må hjelpe elevene med å ta utfordringer når de oppstår, ikke år etterpå. Alt henger sammen. Gode lærere, trivsel, miljø, kvalitet og helse nøkkelord for en god skole. Dette den beste måten å forebygge frafall i den videregående skolen på. Forebygging av frafall i videregående starter ved dag 1. La oss gå sammen med å løfte skolen enda et hakk, så at alle har en reelt lik sjanse i livet. Takk for meg.